Nå skal det handle om pusting ved obstruktive tilstander, og hvordan vi kan avhjelpe obstruktive tilstander med ulike former for mekanisk ventilasjonsstøtte. Vi skal veksle litt mellom en slags dynamisk figur, der vi ser på luftveistrykk i forhold til en tidsakse, og en mer en statisk trykkfigur, hvor da transpulmonaltrykk mot lungevolum i en statisk situasjon er avtegnet. Og vi kan begynne med helt vanlig respirasjonssyklus, som begynner da med at det genereres et lite undertrykk i luftveiene, som da fører til at luft går inn til vi har fått en liten økning av lungevolumet, og så starter ekspirasjonen. Et lite overtrykk ettersom diafragma slappes, og ekspirasjonen varer helt til vi er tilbake til et normalt FRC. Og pustinga foregår nå i normalsituasjonen på et sted på den bratte delen av den statiske trykk-volumkurven, hvor pustearbeidet er lettest. Så tenker vi oss, nå skal vi se litt nærmere på ekspirasjonen, som er hovedproblemet ved obstruktive tilstander. Vanligvis trengs bare et lite overtrykk for å drive lufta ut av lungene. Hvis vi har en obstruktiv tilstand, så øker luftveismotstanden. Dette er altså som regel på bronkiolenivå at dette problemet sitter. Og vi må da presse på for å få lufta ut. Og selv når vi presser på, så er luftveistrømmen ut av lungene alvorlig hindret. Og et tilleggsproblem er at vi skaper også et positivt trykk under ekspirasjonen, som også vil kunne klemme på de delene av luftveiene som ikke er understøttet av brusk, sånn som bronkioler. Så vi får også en komponent av dynamisk luftveiskollaps under ekspirasjon. Dette med dynamisk luftveiskompresjon skal vi ta opp i en annen forelesning. Det som videre vil skje er at når ekspirasjonen er avsluttet, så vil det fremdeles være et overtrykk inn i lungene, for vi har ikke rukket å tømme lungene for luft i løpet av en ekspirasjon. Det som da skjer er at vi puster fra et høyere FSC. Lungene er allerede litt oppblåst når den neste inspirasjonen skal begynne. Og det vil si at vi har flyttet oss opp på denne statiske trykk-volumkurven. Nå er respirasjonsarbeidet litt tyngre. På den andre side har vi oppnådd den fordelen at diameter av alle luftveier er blitt større, og det har en positiv effekt ved at det nedsetter motstanden mot luftveistrøm. I realiteten, så når vi er har en obstruktiv tilstand og er ferdig med en ekspirasjon, så har vi et positivt endeekspiratorisk luftveistrykk. Vi har en pipeffekt, men denne pipeffekten den skyldes ikke noe utvendig apparatur som vi har anvendt. Nei, den skyldes den sitter i lungene selv, altså det er en indre pip inni lungene, en autopip som vi kaller det, som må overvinnes i løpet av neste inspirasjon. For det holder jo ikke å generere dette lille undertrykket som skulle til i en normal situasjon, på går fra 0 til minus 1. Hvis man går fra pluss 5 til pluss 4, så går det fremdeles ikke luft ned i lungene på grunn av at det må jo være et undertrykk i forhold til omgivende trykk, og det har vi ikke før vi har fått igjen et undertrykk. Og det kan kreve, som vi skjønner, krever det en del energi.
Så hvordan skal vi kunne avhjelpe en sånn situasjon? En obstruktiv situasjon hvor det er et overtrykk i luftveiene ved starten av en ny inspirasjon. Jo, vi kan applisere et utvendig positivt trykk som varer i hele respirasjonssyklusen. Da holder det å generere et undertrykk på, i dette tilfellet, pluss 4 cm vann, og det vil bevirke at luft går inn i lungene. Og prinsippet, det kalles da altså en kontinuerlig positivt luftveistrykk CPAP-system. Da har vi hevet denne grunnlinja fra normalen opp på et høyere nivå, og vi har da vi har flyttet respirasjonen opp på dette høyere nivået. Nå ser vi at trykket er positivt både i inspirasjon og ekspirasjon. Og det balanserer, i dette tilfellet, så balanserer CPAP-nivået pasientens autopip, indre pip, og respirasjonen vil dermed lettes. Så har vi situasjoner hvor vi anvender dette CPAP-systemet, men pasienten er sliten. Det kan være en kolspasient som nå er helt utslitt, og som bare så vidt trekker pusten også på dette her CPAP-nivået, eller det kan være en pasient med pneumoni som også er i en lignende situasjon, som er utslitt og som trenger litt ekstra støtte utover bare en CPAP. Da kan vi anvende noe som heter BiPAP. Vi kan egentlig, og det i prinsippet består det av et apparat som gir CPAP på 2 forskjellige nivåer vekselvis. Det er ulike måter, ulike apparater, ulike måter, men prinsippet er at man veksler da mellom 2 FRC, og i den vekslingen mellom disse 2 FRC-ene så oppnår man en utlufting av lungene og en god respirasjon. Og det kalles da et navn på dette er bilevel positivt luftveistrykk, BiPAP. For å oppsummere, ved luftveisobstruksjon, astma kols, er hovedproblemet ekspirasjonsfasen. Og ved stor grad av obstruksjon startes en ny inspirasjon mens det enda er positivt luftveistrykk i alveolene. Vi har en autopip. Et CPAP-nivå på størrelsen med pasientens autopip vil lette inspirasjonsarbeidet. Og utslitte pasienter vil ofte trenge en periode med økt mekanisk støtte i form av BiPAP.